Hei og velkommen. I denne videoen så skal jeg bare dokumentere at jeg ser meg litt rundt i denne Shopify-oversikten fra min administrasjons side. Der står det at du kan help your store rank higher in search results with keyboard target title and description. Edit your online store information. Kan vel trykke på den. Home page title, da blir det vel det er for å få, hvis du søker etter parfyme, så skal du finne oss, så da blir det vel å skrive sånn, bli the title and meta description help define how your store shows up. Skal vi se. Det blir vel noe sånn, bli trendy 1. Nettbutikken for deg som vil ha, og ja, vi skal ha på engelsk. Skal vi se. E-commerce for you if you want unique fragrances. Det titel. Skal vi se. We all want to be unique and fragrances represents emotions and personality. Bli trendy 1 offers you that opportunity. Kan du lagre? Setting saved. Skal vi se. Det er mulig å integrere med Google Analytics. Men vi har jo egen Analytics her. Så jeg vet ikke. Her ser du også hvor folk kommer fra og så videre. Hvilke sider som er mest sett. Så jeg har jo egentlig lovet å integrere med Google Analytics, men det er kanskje tema for en senere video. Men akkurat nå så er ikke det behovet der, når vi allerede har et analyseverktøy som vi kan se. Vi har hatt 7 besøkende i dag. Det er en økning på 600% fra ingen, på en måte. Men vi kan gå ned på settings. Eller kanskje det er noe mer på home. Der er det double-check tax settings. Reach a wider audience on eBay. Har jo hatt nok problemer med å opprette den nettbutikken her. Skal vi se. Review rates. Kan du trykke på den? All taxes are included in my prices. Charge taxes on shipping rates, US shipping taxes, automatically calculated, charge taxes on shipping rates, country tax rate 750. Jeg vet ikke hva dette
Det er jo skatt og sånn, men vil ikke ødelegge noe i denne nettbutikken her. Skal vi se på online store. Der har du den. Vi kan gå på settings. General settings. We'll use this address if we need to contact you about your account. Your customers will see this address if you email them. Da må man vel endre og gjøre meg til kontoinnehaver da. Vi har jo fått denne gratis Shopify-versjonen via vår foreleser. Men nå er det jo vi som styrer. Legal this address will appear on your invoices. You can edit the address used to calculate shipping rates in your shipping settings. Altså, det er veldig enkelt å finne meg på sosiale medier. Jeg har all informasjon om meg overalt, så det er ikke noe problem. Og så søker meg opp hvis det er noe spørsmål til kjøp i nettbutikken. Det blir Oslo. Åja, der er det null. Det er Oslo. Standard time format. Da må vi vel endre formatet til at vi er i Norge, så da... Da må vi finne Norge her, skal vi se. Det er vel type Melbourne, Brisbane, Osaka, Singapore. Er det noe som er cirka i nord? Stockholm og Roma pluss en zone. Det er vel der vi er. Pluss igjen, er det ikke? Unit system, metric, kilogram, norske kroner, edit order ID, save. Phone must have at least 7 digits. Da er det bare å fylle inn telefonnummeret. Og så går vi på settings igjen. Ser, der var vi inne på taxes, der har vi vært. Sales channels har vi ikke sett på. Online store, 20 produkter installed. Ja, ser greit ut den. Da går vi tilbake. Payment providers. Det var den vi var inne på og har fikset i andre videoer. Som nå bør fungere. Når jeg nå bare får opprettet koblet kortet mitt. Gift cards. Gift cards never expire. Skal vi se, gift cards expires 12 months after purchase. Ja, kan jo bare lagre. Lagre den også, bare se litt rundt her hvilke effekter som finnes. Manage your accounts and permissions. Ja, der var det. Du kan kjøpe noen til å lage... lager Shopify egentlig for deg ved å hyre inn en ekspert. Du kan pause, du kan selge eller close your store.
Gå videre på settings, gift card accounts, checkout. Customize, skal vi se. Customize the styles of your checkout, upload your store's logo, change color, fonts and more. Customize checkout. Hvor ender vi opp da? Oops, something went wrong. Ja. Det kanskje ingen vits å optimalisere akkurat den prosessen før du har integrert fullstendig med PayPal, som vi skal gjøre når jeg får koble ut kortet mitt hit. Så da går vi videre. Accounts, customer accounts. Choose if you want. Ja, det skal vi se, optional. Customer will be able to check out with a customer account or as a guest. Ja, vi kan jo si at det Ja, nå begynner vi å gå inn på fagområder. Jeg ikke begynner vi med koding hvis vi begynner å trykke ned der da, for å lage konto. Da sier vi bare at folk kan kjøpe produkter uten å legge igjen andre spor enn eventuelt kortet sitt via PayPal. Customer contact can only check out using email. Can check out using either the phone number or email. Additional contact method. Customer can choose to add phone number or email to receive shipping updates after they complete their order. Den vel veldig fin å ha. Form options. Full name require first and last. Require last name only. Ta begge deler vi. Company name choose whether to check us from requires. Extra information from your customers. Company name hidden. Adresse 2 trenger vi ikke. Shipping address phone number. Det kan være optional altså, faktisk. Order processing. While the customer is checking out, use the shipping address as the billing address by default. Use the shipping address as the billing. Ja, det virker greit. If the customer abandons their checkout, send them an email reminder to complete their order. If they abandons, if selected, will be sent to all customers. Det jo noe du kan gjøre i MailChimp, som jeg lagde en video om, at du kunne lage slike sider. Og det veldig nyttig, fordi det betyr at de har vært i en vurderingsfase, men det et eller annet som har gjort at de har forlatt siden. Og det noe vi kan sende ut, recommended 10 hours later. Ja. Her kan du customize det via for eksempel MailChimp. Det skal jeg ikke gjøre i denne videoen her, for MailChimp har gjort en annen video om hvordan det fungerer og lærdommen bak det. Ask for permission to send promotion emails to customers from your store. By default, customer doesn't agree to receive promotion emails. By default, customer agrees to receive. Ask for permission to send promotional email to customer from your store. Jeg har jo et nyhetsbrev, så jeg trenger jo ikke å spamme dem med noe mer enn det. After an order has been paid. Automatically fulfill the order's line items. Automatically fulfill only the gift cards of the order, skal vi se. Manage checkout language, det på engelsk, det riktig. Her har jeg generert en ferdig refund policy, privacy policy, terms of use. Den terms of use, der skal vi, terms of service, den skal jeg lage en egen norsk vers, eller en egen versjon tilpasset GDPR-lovverket i Norge. Så det blir, jeg kommer nok til å operere med denne, og
Den andre versjonen som kommer til å være mer synlig på nettsiden som en egen side. Så da kan vi lagre disse endringene. Det var checkout. Da går vi videre til notifications. Skal vi se, dette her er da, skal vi se, order confirmation sent automatically. Sent automatically, automatically, draft order invoice, sent to customers when a draft, bla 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 bla. Buy online for Shopify, bla bla bla. Abandon, den har jeg jo den har jeg vært inne og rettet på. Sent automatically, automatically hele veien. Sent to customer, sent automatically, sent to customer. Sent to order, sent to mobile. Notification, send email to, ja. Desktop notifications, webhooks. Add an order notification. Det er jo type MailChimp som jeg har vist før. Da så alt greit ut der. Billing, hvordan betale. Skal vi se. Add a credit card, det skal jeg gjøre med PayPal. Account summary, an overview of fees and payouts. Det ikke noe å se på der, for vi har ikke noe der. You don't have, there are no credits on your account right now. Settings. Skal vi se, files. Upload image, der har vi ja. Da kan vi gå på shipping. Vi har jo en side som heter free shipping over 500 NOK. Men spørsmålet er hvordan vi skal få det til. Da må vi edit address til den adressen som nå er fungerende. Ja. Jeg kommer jo sikkert ikke til å få solgt noe uansett når man har en nettbutikk som heter Bli Trendy 1, men det får noe å være så. Skal vi se. Vi selger ikke til resten av verden, så den er jo irrelevant å gå inn på. Men add shipping zone. Nei, da legger vi til land da. Det skal vi ikke gjøre. Vi kan redigere den som er på Norge. Edit. Domestic er name, Norway. Price-based rates, odd rates, let me see, this is free shipping over 500 NOK. Og da er jo minimum order price er da 500, maksimum ingenting, og det kvalifiseres til en free shipping rate. Ja, da hadde vi lagt til free shipping sannsynligvis. Save. Og da har jeg vært innom alle funksjoner på settings.
Jeg har i tidligere videoer vist funksjonene på online store. Jeg har i tidligere videoer vist Obelo, Mailchimp og developer tools. Jeg har vist at vi prioriterer analytics i Shopify, VS og konverterer til Google Analytics. Her har du et analyseverktøy som viser de samme dataene du får ut av Google. De viser de relevante data. Customers. Her har vi en oversikt over en fiktiv liste med kunder. Når vi lastet ned developer tools, så fikk vi en slik oversikt for å rett og slett bare se hvordan det ser ut. Så her har vi en liste med fiktive kunder med deres fiktive 134 ordre. Og da kan man se hvordan ting på en måte ser ut. Pending, paid, partially fulfilled, unfulfilled, paid og fulfilled, og så videre og så videre. Da ser du hvordan prosessen har vært, eller hvordan det ser ut når man er i kjøpprosessen som kunde. Hvis jeg trykker på open her, hva skjer da? Det er alle de som har ikke fullført siste steg, ja. Ja. Unfulfilled, unpaid, kan sortere. Så har jeg vært innom produkter, og så har jeg sett litt på hvordan du gjør ting på forsiden. Så dette er bare en video hvor jeg sjekker ut litt settings og oppsummerer litt hva andre videoer har handlet om. Her er det congratulations on launching your store, you removed your password page. Learn how to make your first sale. Nå trykker jeg på den og ser hvor vi ender opp. Ja, da ender vi på en sånn guide. Free webinar, your goal, sell to friends and family in person. Ja. Det er rett og slett bare en vanlig teoretisk trinnsmodell for hvordan du skal selge. Vi satser jo på å selge via organisk vekst, så optimistisk det er. Men jeg har jo dokumentert denne prosessen på min blogg, på LinkedIn, på Twitter. Så det er jo bli trendy. myshopify.com vil bli en adresse som det linkes til rundt omkring på nett. Så det som gjenstår da er bare å oversette alt til engelsk av det som eventuelt står på norsk, fordi vi skal ha det på engelsk selv om vi kun selger til Norge. Så blir det å oversette den her som dukker opp om 5 sekunder. Her må dette her oversettes til norsk. Det skal vi gjøre. Terms of use er GDPR-vennlig. Den skal legges inn etter hvert. Snart så vil det dukke opp et bilde her. Som vist i andre videoer. Det dukker ikke opp nå, det. Det bildet. Men det er jo kanskje fordi jeg er inne i kontoen min, og jeg har vært inne på denne siden så ofte nå, at og jeg har i tillegg fra, nå er jeg på Internet Explorer, og jeg har allerede abonnert til meg selv for å teste at det fungerer, så da kommer vel ikke den opp en gang til, og det er kanskje bra. Så, men da er det rett og slett bare å lese
10 salgstips fra Shopify selv, eventuelt google eller se på YouTube. Og så har også oversette Mailchimp og oversette sidene. Produktene har kanskje ikke den beste produktbeskrivelsen i seg selv, men vi har jo redigert navn, så de blir litt kortere og litt mer beskrivende. Samtidig så vet jo ikke vi alt om disse produktene annet enn at de selges fra forskjellige personer, og noen er mindre populære enn andre som den er jo ikke så veldig populær av en merkelig grunn. Det er veldig mange igjen. Her er det bare 55 igjen. Gift card unavailable. Skal vi se hvorfor er den det da? For vi har rett og slett nå i en serie av videoer dokumentert det meste man kan gjøre på Shopify. Vi kunne selvfølgelig tatt dette i skjermdumper og vist bilder eller skrevet i tekst hva som skjer på hver side og beskrevet det på den måten, men når vi får muligheten muligheten til å gjøre dette her på video, så gjør vi det på video. Gift card. Manage no channels selected. Product a gift card. Search for collection er da blir det vel, jo, den kan være på homepage. Og så kan man få gavekort. Titel kan være gavekort på 10 kroner er vel litt dårlig. Skal vi se. Titel, gavekort, 100. Gavekort 200. Gavekort 300. Gavekort 500. Prisen på et gavekort er, vi har jo merket at det koster gjerne 50 kroner å kjøpe et gavekort på 50 kroner, og det koster 50 kroner å kjøpe et gavekort på 100 kroner. Så det er vanlig praksis at jo mer du kjøper på gavekort, jo mer penger får du på en måte i rent gavekort til mottaker. Da. Jo mindre føler du at du selv taper, men vi tenker å bare operere med den prisen som er vi. Og ja, skal vi se, 200. Nå må man følge med her. Skal vi se. 200 og 300 og 500. Edit website SEO. Der står det jo. Det som er at, som sagt i tidligere videoer, Shopify tjener på at du er søkemotoroptimalisert, så de har lagd mye som er søkemotoroptimalisert fra før. De har nevnt giftcard flere ganger. Det er gift, for at det skal være søkemotoroptimalisert. Skal vi se, giftcard, shopping for someone else, but not sure what to give them. Kan jo gjøre den teksten litt mer. Formater som. Ja. Ta skråskrift og sterkskrift for å vekke oppmerksomhet. Gift cards are delivered by email and contain instruction to redeem them, bla bla bla. Channels, manage, da, men først
Save. Og der er det saved. Så kan vi trykke på Manage Channels, Online Store, Done. Save det også. Da er vi kommet ved veis ende for denne videoen. Vi kan jo nå bare gå inn i nettbutikken og se hvordan det blir. Hjem, alle produkter til han til henne kontakte oss, Thermoviews. Fri frakt på varer over 500 kroner, den skal endres til engelsk, dette skal endres til engelsk, dette skal endres til engelsk, våre produkter endres til engelsk, gavekort på 100 kroner er overskriften, finnes i diverse varianter. Jeg synes dette her ser veldig bra ut. Det funker slik det skal fungere. Men det var tydeligvis gavekort 100 kroner som var første titel, fordi det var første produktet. Gavekort. Fire varianter. Blir det vel da. Så blir det save. Og nå merker jeg at klokken er 17.55 den 10. i fjerde, tre dager før innlevering. Og jeg har skrevet disse opplysningene på norsk, og det skal jeg gjøre på engelsk. Men det skal jeg la dere slippe å være med på, for nå har jeg vist hvordan du legger til gavekort også i Shopify, og at den faktisk funker. Så da takker jeg for meg for denne gangen.